Da har vi trimmet nok. Det var jo en egen video for seg selv. 7 uker siden nedtrim, 6 uker grodd, 1 uke siden mellomtrim, og nå trimming med modellering, eller start på modellering for utstilling i juni. Så nå er han nytrimmet, og har fått litt godis, og da er det tannpuss. I dag så bruker jeg en tannkrem med leversmak, og uansett hvor oppdragen han her er, forresten fra Buster, leversmak. På hund, selvsagt. Men en tannbørste, den har to sider. En fin for små hunder, en stor for store hunder. Han er stor hund. Dette er ikke noe han liker, dette er ren tvang. Men det er det med mange småbarn også, så jeg liker det er sammenligningen, for jeg har en fireåring og det også er tvang. Da liker jeg å starte med å ta og brette opp hundens leppe. Og brette inn. Starte på utsiden, så han vender seg litt til det. Starte oppe, og så tar han nede. Han kjemper imot. Og så beveger han med ting forover. Pusser hjørnetann. Pusser fortenner. Ja, han pusser fortsatt spente på galge. Jeg skulle egentlig nesten ha litt bukset også, for det går så heftig for seg og til. Pusser. Godt på andre siden. Så går jeg til oversiden, på utsiden av jeksler, og så undersiden. Jeg holder hundens overkjeve, for da blir han ikke så panisk som om jeg skulle holdt underkjeven. Men jeg må holde og brette ned skjeggen etterpå når jeg skal ta underkjeven og på innsiden. Sånn, nå. Ja, jeg må på det. Nå ser jeg ut som den. Jeg har en storbror som filmer den her også. Det er veldig fint å ta det samme dagen, for det her er en kapp. Hvor godt trent en hund er, hvor så kan tannpuss være en utfordring, og han her er prakteksemplarer på det. Og spennende at han bruker støp også, så han ikke skal ramle ned bordet på baksiden. Og tar tannpussen tilbake, fyller på litt mer tannkrem. Og han virker som nysgjerrig for lever tannkremet smaker så fort og godt, men tannpussen er ikke noe lett. Så tar jeg og brekker opp kjeven litt på han her. Åh, så samarbeidsvillig. Sånn. Nei. Råk! Det er viktig å pusse tennene godt for å forebygge for tannstein. Men nei, vi er ikke noe glad i det. Sånn. Og så forter jeg meg og pusser noe innsiden. Åh, jeksler! Åh, jeksler! Innsiden er jekslene. Og så opp igjen. Kom igjen. Råk! Innsiden er fortene. Gjerne tann. Og så nede. Nede så har han med tunga, så tør jeg dispe tannbørsten, for jeg liker å starte oppe. Sånn at han skjønner at han må, men da skjønner han også at det ikke er noe farlig. Gap opp. Kom igjen nå. Så synes jeg på sømmen er litt mer samarbeidsvillig enn det her. Sånn. Fortsett å pusse innsiden av jeksler. Dette bør gå ganske raskt, men tannpuss helst 3 ganger i uka, prøver vi å få til både på denne og mine lille Yorkshire som er hjemme. Hvis man tør, så finnes det også sånne tannbørstetutter du kan ha på fingeren. Men på denne, så vet jeg ikke om det er noe sjakk-tøkk. Han biter ikke, annet enn med tannpuss. Sånn. Pusser godt over. Sånn. Innsiden av fortene. Jo! Rakk! Sånn. Pusser godt, og benytter også gjerne kransen da. Nå ser jeg meg ferdig med tannpussdelen. Han er litt smålig fornærmet. Benytter deg gjerne kransen til å ta en generell kikk på tennene hans. Ser at han begynner på litt av tannpussen øverst, men ikke noe farlig eller noe som jeg må tenke meg å behandle enda. Samme gjør jeksler. Bitt litt av tannpussen langt baki her sånn. Men ikke noe kritisk som å behandle tennene. Jo mer, det er mye billigere å pusse tenner ofte, enn å satse på tannsteinfjerning, for det er dyrt, og forsikringen dekker det ikke. Litt mer tannstein på den ene, for å gjøre den til bakheim på hundens venstre side. Litt mer, som du ser der. Og ganske lite bak på jekslene. Gap opp. Sånn.
Inntil overkjeven. Ser fin ut. Inntil underkjeven, for han har alltid liket å blokke med tunga si. Så det er jo en kamp i seg selv. Men det ser ganske fint ut. Det er vanskelig å se. Det er enklere å se på deres egen hund. Men å lære hunden å bli håndtert inn i munnen. Han har sånn utsiktshund, så han har lært til å vise tenner. Åh, så fine tenner! Men han er ikke så han er helt fremme av barn. Vi kom litt sent i gang med tannpuss. Men det oppfordrer alle sammen til å støtte i gang. Og bare håndtere og kjenne med fingrene at tennene sitter ordentlig fast. At det ikke er noe fraktur eller brudd i tennene. Og bare kjenne og se og... Så bare se på tannkjettet. De har en bleik og sunn farge. Så hvis tannkjettet er illerødt eller misfarget, så kan det tyde på en sykdom. Hunder kan også få en tannkjettsykdom, herregud, hva heter det nå, som gjør at tennene løsner om å trekkes. Periodontitt, tror jeg det heter. Jeg har vært borte i flere eler som har hatt den. Hunder som er sånn her pleier å ta en liten overfladisk sjekk på, ikke så gunnet som det her. Jeg liker å bruke tommelen og massere tannkjøttet, kjenne tennene sitter godt fast. Det kan jeg gjerne gjøre på østsiden, i stor grad. Og så på et punkt var jeg åpne opp igjen, og går inn med to fingre. Da går jeg med pekefinger og tommel, og kjenner at alle tennene sitter som det skal. Og da kan jeg også kjenne hvis det er noe skarpe kanter, og hunden har bite på noe, eller hvis det sitter noe fast også i tannkjøttet, en pinne eller noe for en lek, kan man også kjenne det og se det da. Samme gjelder overkjeven. Vi har sikkert alle sammen lest forskjellige skrekkhistorier, hvor folk har satt, hvor hunden har satt fast pinner og leker og sånn i tennene. Så da å ta en sånn sjekk, ja, 2-3 ganger i uka, i hvert fall helst, kan være en fin ting. Og så er det jo viktig, nå ser vi akkurat på disse tennene, og gi hunden belønning når den er ferdig, for det her er veldig, veldig skummelt for dem, og ubehagelig at de gjerne kan ha noen ting i tennene sine. Så det var i hvert fall tannsjekk på rakk. Det er tannpuss.